Så gårdeieren tenkte jo, herregud, er noen som vil ha det her? Og midt i det strøket, hva skal dere gjøre? Og vi fortalte den hva vi skulle gjøre da. Svært lokale, sant? Det var jo var så stort, jeg skjønner ikke at vi torsa i dag. Men ja da, vi tenkte vi skal få til det. Så, og i og med at vi var litt handy, så fikk vi en bra husleiekontrakt med han. Mot at vi gjorde absolutt alt selv. Det bar det jo preg av. Men da fikk vi det til, liksom. For en ålreit penge, da. Så vi satt i gang og liksom bare åpna, da. Vi var vel i blikk, sikkert, men vi hadde jo tenkt gjennom noen markedsplaner, ikke ingenting. Det vil si, vi hadde laga en forretningsplan som vi fikk lån på i banken. Men den laga vi jo for det, det kunne vi lage. Vi hadde ikke egentlig tenkt gjennom at vi skulle gjennomføre alt som sto der. Vi ville bare ha lånet, for vi tenkte når vi har fått det, så klarer vi oss sjøl. Og så åpna vi, og det gikk jo ikke så bra. Det kom jo mye folk, men det var jo ikke så fint der, da. For vi var ikke ferdig. Vi jobba 3 døgn, husker jeg, før åpning. For vi har gått ut og annonsert at vi skulle åpne. Og så fikk vi beskjed om at vi kunne ikke få bevilgning enda. Så da satt Marianne seg i bilen og sa det her klarer ikke jeg, bare fær. For da hadde vi liksom gått ut og sagt at vi skulle åpne. Så jeg sa du kan dra nå. Vi åpna om 2 dager. Jo, det her, jeg klarer ikke presset. Så hun kjørte av, tror jeg, fort til Mosjøen. Og jeg satt der, og så venner og familie, alle må komme, vi skal åpne, vi har ikke kjangs. Og det var sånn, jeg tenkte, vi har sagt vi må åpne, uansett hvordan det ser ut. Så hun kom tilbake, da. Marianne, så åpna vi, da, med brask og bram. Og jeg vet ikke hvor mange gjester, kanskje 40? Ja, noe sånt. For vi var ikke så gode på markedsføring som vi trodde. Så der satt vi jo i 6 måneder, tror jeg. Og da tenkte vi det her går skikkelig dårlig. Og det kom masse folk, og vi ble jo tatt på senga. Det kom mer enn 20. Så da ble det jo skikkelig bra kveld. Da. Kanskje vi hadde 10.000 eller noe sånt. Det syntes vi var helt fantastisk. Jeg husker vi hadde husleie på 25, som var billig i forhold til arealet vi hadde, da. Men økonomien gikk jo ikke. Så, og da ble det litt artig. Når det var så mange, og så syntes folk det var artig, så vi forta oss å finne på Carlas og snakka med de som hadde det, for jeg tenkte de voksne må vi få med, og vi må passe på de yngre, og vi begynte sånn, da. Og så lærte vi jo litt underveis om hva folk ville ha. Musikk og sånn, og Vera, ikke sant, rett inn der. Så det var stein for stein, men vi visste jo ikke helt hvilken retning det skulle ta, da, før vi sto i det. Og så begynte å komme litt flere, og da hadde ikke vi noe mer penger igjen. Vi var egentlig litt sånn bankerott, da. Så vi fant ut at vi måtte spørre faren til Marianne om å låne. Da 200 000, det var mye penger, altså. For da skal vi satse. Det var liksom enten eller. Nei, vi må satse. Så vi gjorde det, og han lånte oss de pengene. Og så, for det, da skyldte vi litt penger på noen stereoanlegg. Vi hadde jo kjøpt anlegg til 500 000 og sånn. Vi visste jo ikke helt hva vi gjorde, kanskje, men vi måtte ha bra lyd. Så da gjorde vi det, og så balla det på seg. Så kom folk, og vi hadde jo oppe fra onsdag til søndag. Fordi at vi syntes det var viktig å ikke bare ha fredag og lørdag. Vi ønska at det skulle være litt sosialt for de som kanskje ikke var så glad i alkohol, f.eks. For det å komme inn, det var jo veldig høy glassføring i helgen, av mange årsaker. Så og da var vi til stede, vi jobba sjøl. For å på en måte bli kjent med folk og knytte bånd og snakke og kanskje høre på hva folk ville ha og sånn.